Velkommen til denne aller første sendingen fra God morgen Norge-redaksjonen. Jeg heter Ivar Sten Jonsen. I 1994 var det mindre studio, større klær og mye farger. Jeg heter Kjersti Bakke, og vi skal være på plass i ruta di hver morgen fra mandag til fredag. Vi vil jo prøve å gi folk en mulighet for å bli oppdatert nyhetsmessig med bildedekning også på morgenen. Nå skal vi til Bergen og oppkalle Sven Gullvåg. Sven, hva jobber dere med i nyhetsredaksjonen? Men ikke alt gikk helt på skinner i den første sendingen. Etter to tidligere cupfinaleskuffelser på 80-tallet... Sport, Molde ble for første gang cupvinnere da de slo Lyn 3-2 i cupfinalen. Og God morgen Norge var til stede. Så dro spillerne hit til Grand Hotel til fornem bankett, anført av en smilende Åge Hareide. Helt fantastisk, altså. Nå tror jeg skal henge på med smil som var det veldig lenge. Du skulle vel likt å ha vært der, du, Kjell Magne Bondevik? Ja, det skulle jeg absolutt, men jeg måtte si nei til en Molde-tur i går kveld, blant annet for å være her. Måtte du det? Ja. Barne-TV var en naturlig del av God morgen Norge de første årene. Og så var det egen reklame. Men først så skal vi se hva man kan få med seg på TV 2 i løpet av kvelden. Se hva som skjer på TV 2 i kveld. To barn ble tatt av bølgene. Det står om livet for begge, men bare én kan reddes. Og flere vennskap utsettes for ekstreme prøvelser når Elaine og Jerry finner seg hver sin nye flamme. Seinfeld ser du klokken 20.30. Hele mot i brøstet-gjengen som er på besøk hos oss, og vi skal... Vi er trua hit. Dere er trua hit, ja. Hva er ditt forhold til morgenkvister, Arve? Jeg må innrømme at jeg er bare opptatt av dødsannonsen, ja, om morgenen. Ja. Så vi bare beveger oss. Vi kan godt ta med armen også. Selv om vi skal jobbe mest med beina, så har armen også godt av å bevege seg litt. Ja, nå har lammegryten fått stå og trekke en 30-40 minutter. Det jeg da skal tilsette, det er hvite bønner. Kan gjerne bruke brune bønner i tomatsaus, eller man kan kutte ut bønner hvis man ikke er glad i det. Jeg må jo nesten si at det at norske jenter liker meg, det er kanskje bare et... tegn på intelligens. Ja, kanskje jeg tror det er en del... Det er noe sans for kvalitet. Kjenner du igjen disse gutta? Ja, gutta på tur gikk som små reportasjer i God morgen Norge. Men det er jo, jeg har jo ikke jaktet så mye før. Dette er jo fryktelig moro, å skyte på sånne leide. Er det noen vits å gå ut på fjellet da, når du kan drive her og skyte på disse her i stedet for? Nei, egentlig ikke. Nei. Det er jo, men det er ikke fullt så spiselig de her. Nei, så det er maten. Det er litt tråd i smaken, ja. Det er maten som gjør at du jakter. Ja, helt klart. Ja, godt folk. Hjertelig velkommen til fjells. Dette skal bli løylig. Man skal prøve å finne rupa, og skal prøve fisken. Hver morgen var det også konkurranse. Premie, en 14-tommers TV med fjernkontroll og eget tekst-TV-tastatur. Peggy Dyrnes, har vi deg med oss? Ja, hallo. Hallo du, hvor ringer du fra? Jeg ringer fra Gjøvik. Fra Gjøvik? Ja. Det er Hus og Hjem som står på programmet i dag, og Kari Osvold er på besøk hos oss i studio. Vi synes det var hyggelig å sitte på denne måten. Vi skal snakke om senger og sengetøy og soverom og sånt, Kari. Ja. Et ark med fire rader og noe.